langt inn i haugen. Der er Sjøeng høyest, plukker den ned. Det har vært over linja også. 5 meter da for Vålerenga i stedet for. Sjøeng klasker den inn i bakrommet. Her er det veldig mye plass for Vålerenga. Kan jo avslutte også, gjør det! 1-0 til Vålerenga. Signert Daniel Håkan som løper fra alt og alle. Får aldri avsluttet. Thorvaldsen med ballen nå. Kobler på Juklerød. Kan ta med seg Elias Hagen. Velger å slå igjen! Og da står det 2-0 til Vålerenga. Pettersen! Det er et effektivt og godt Vålerenga-lag når de først angriper dette her. Rosenborg triller ball og skaper halvsjanser. Vålerenga forsvarer seg og skaper mål når de først angriper. Juklerød. Og her er det farlig. Markus Henriksen kontrollert styrer inn reduseringa. Og her er det Vålerenga som ikke klarer å plukke opp alle de hvitkledde. Og da er det de som får den samme straffen som de selv ga Rosenborg for noen få sekunder siden. Bra slått. Markus Henriksen helt alene. Oi, hva skjedde her da? Rosenborg mistet ballen, og så er det Vålerenga-skåring. Jeg får beklage det da, at det var noen reprisebilder som lå der. Nå Mes Reik skårer sitt første Vålerenga-mål. Ser det her. Sandberg som misser med passninga. Mes Reik snapper den opp. Nykler videre mot Thorvaldsen. Kanskje kan det bli mer for Vålerenga. Kan dra seg inn over Thorvaldsen. Han går forbi, og så er det en strålende redning. Og Rosenborg forsvarer seg på egen strek med Strikes. Og til slutt et frispark utover. Nei, det er scoring. Mener den har vært over streken? Det så det jo ikke ut til at den var. Vi får se her nå. Thorvaldsen som bare feier forbi Nemčík. Og så er det en strålende redning faktisk av Rasmus Sandberg. Og der er det rett og slett over på Antalya fotballsenter. Vålerenga tar en veldig sterk 4-1-seier mot et Rosenborg-lag som fremdeles ikke ser ut til å ha løst alle problemene og utfordringene de har.